Da har vi glute ham raise. Det er en fantastisk øvelse til å få trent opp posterior chain. Så her er det viktig da å få drase opp med bakside lår og rumpa. Så minst mulig egentlig fra korsryggen, og prøv å bruke beina mest mulig når du drar det opp. Så når du kommer opp, så er det viktig da å skvise rumpa inn.